Strålende. Ja, hallo, det skumle nissen her. Nei. Jo, det er nissen fra helvete. Og hvis ikke du oppfører det ordentlig, så blir det ikke pakket på deg i kveld. Skrik, du, din lille dritt. Ikke skrik. Magnus, hvem er det du prater med? Sitter du her og gråter? Hallo? Hvem er det du snakker med? Ho, ho, ho. Hvem er det du snakker med, sonen min? Hva er det du driver med? Hvem er du? Nissen. Nissen? Er du klar over at Magnus han stammer fra før? Du kan ikke prate med han, kan ikke skremme han på den måten der. Herregud, hva slags folk er du? Du ringer barneombudet. Er det for Petra ikke her? Tenkte jeg det ikke. Da skal jeg ta Magnus her, og får aldri mer ringe han. Forstår du det? Skjønner du det? Ja. Forbannet drit.